Dette er stedet for meg. Det my style. Hey! They took a picture of me in the concert and it was really beautiful. Yeah. I looked like Edith Piaf, my hands like this. It was really nice. That's good. Yeah. I just got a video. Det er noe som er her.
Her er en sånn. Ja, kom igjen, kom igjen, du klarte det. Det var bra for meg, du klarte det. Her er en ny smalskap. Det var synd ikke jeg hadde kamera nå, liksom. Ja, du på film her, da. Ja. Vi har ikke sjekket den delen. Vi har registrert deg. Ja, hvilken øye er dette her? Hvilken øye er dette, ja. Jenter, du må ta bilder av de vakre jentene. Ja, ja. Har du gjort det allerede? Jeg har filmet litt. Jeg har filmet til og med. Look at me. Avstigning på høyre side. Hei. Hei. Hallo. Her er det serveringen. Å, så lekkert. Er det bare å forsyne seg? Det bare å forsyne seg. Skål! Du er bedt. La vida que cobra la larga y la mala santanza. Que no lo alcanzaba. Así la arrepentida de aquella aventura que tiran de mí. Thank you.